Hei dere. Jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på første verdenskrig og da konsekvensene. Og det vi snakker om er jo da den delen av kompetansemålet som heter altså drøfte bakgrunnen for verdenskrigene og et utvalg andre sentrale kriger eller konflikter, og da spesielt å reflektere og om fredsslutninger har bidratt til å skape fred og forsoning. På disse bildene her så ser dere altså delegaten da på Versailles-traktaten til venstre og de kan si fire store aktørene til høyre. Altså du har Woodrow Wilson helt til høyre, og så har du den franske Clemenceau. Og så er det da den britiske lord George og den italienske utsendingen. For å repetere litt grann, jeg kan si, selve krigsforløpet, så anbefaler jeg tre videoer fra Skaldene. Og søke på disse her på NRK Skole. Hvis dere har direkte lenker her, så kan dere for så vidt da bruke disse. Men sånn i hovedsak så er dette krigsbildet, altså det vi kaller sentralmaktene, er da på en måte den ene parten i konflikten, mens det som er merket med grønt, er da ententemaktene. Disse strekene her skal på en måte vise frontlinja, sånn som Vestfronten, Østfronten, altså mot Russland. Krigen på Balkan, altså med Østerrike og Ungarn i hovedsetet, men også etter hvert også Italias krig nordover mot Østerrike og Ungarn. Og at Russland går ut av krigen gjennom revolusjonen i 1917, at krigen føres også på sjøen, og at i 1917 så kommer også USA med i krigen. Første verdenskrig fører til et, kan si, det vi kaller et maktpolitisk skifte. Det er tre keiserriker som går i oppløsning. Altså Tyskland, som blir nå en republikk. Østerrike og Ungarn går for så vidt i oppløsning, og på ruinene av riket da, så oppstår det nye nasjonalstater. Du har et Tyrkia som for så vidt har da kjempet fram sin rett da, på ruinene av det osmanske riket. Og du har en revolusjon i Russland som blir til Sovjetunionen, og som på en måte preger jo historien nå fremover. Frankrike og Storbritannia er jo for så vidt de vinnende i krigen, men de har også kan si, båret de største kostnadene på vestfronten. Sånn at både de menneskelige lidelsene og kostnadene rundt krigføringen da, er jo blitt enorm. Og du kan si den som på en måte kommer styrka ut av det, er jo USA. Som kommer for så vidt seint med i krigen, men som da blir en politisk og økonomisk gigant fra og med første verdenskrig. Men de velger å isolere seg og ikke ta del i europeiske konflikter og prioritere seg selv. Og de fikk jo også et enormt økonomisk oppsving på 1920-tallet og fram til det som er da børskrakket i New York i 1929. Fredsoppgjøret skulle jo for så vidt da være på altså utenfor Paris, i Versailles. Og de hadde som mål da at dette skulle være krigen som skulle ende alle kriger. Og her til høyre så ser dere da disse fire store, og de som for så vidt er med og definerer Europa etter første verdenskrig. Og det som skjer er at Tyskland, eller tyskerne, blir ydmyket. Man hadde en tanke om at kan si, tysk fremvekst og stormaktsambisjoner var det som vi kalte Tysklandsproblemet. Og løsningen var da på sett og vis å fjerne Stor-Tyskland og på en måte
på sett og vis innlemme små tyske stater inn i folden, da. Så når tyskerne kommer til Versailles, så opplever de mer eller mindre en diktatfred. Og bakgrunnen for dette er jo at keiseren har jo gått i eksil. Generalene som førte krigen, de er jo ikke, står ikke ansvarlige. Det er det nye politiske, kan si, Weimar-republikken og det første frie valget. Det er de som må ta stilling til hva stormaktene og seierherrene etter første verdenskrig gjør. Vi vet også at Russland ikke tar del i fredsforhandlingene i Versailles, fordi de har trukket seg ut av krigen, da. Det som er på en måte betegnende, da, for denne Versailles-freden, er det jeg vil kalle diktatfred hva gjelder tyskerne. Så tyske utsendinger, de ble på en måte kom senere til konferansen og ble egentlig mer eller mindre påpekt av både skyld, krigsskadeerstatninger, militære begrensninger og at Tyskland skulle miste land og tape av kolonien de hadde, da. Skal vi se først på den første, altså skyld og krigsskadeerstatninger. Det tyskerne måtte skrive under på, det var følgende: de allierte regjeringer og deres assosierte regjeringer erklærer og Tyskland anerkjenner at Tyskland og dens forbundsfeller er ansvarlig for å ha forårsaket alle de tap og all den skade som de allierte regjeringer og assosierte regjeringer og deres folk har lidd under som følge av den krigen som har blitt påtvunget dem ved angrepet av Tyskland og dets forbundsfeller. Dette må de skrive under på. Alternativet er å fortsette krigen. Og med skyld så er det også, kan si, krigsskadeerstatninger. Når det gjelder militære begrensninger og landavståelser, så står det følgende. Altså, du skulle ha et demilitarisert Rhinland. Altså, som det står her, det er forbudt for Tyskland å opprettholde eller anlegge festninger på den venstre bredden av Rhinen og på den høyre bredden av Rhinen vest for en linje som går 50 km øst for elva. Så 5 mil øst for elva og for så vidt i området inn mot Frankrike og Benelux-landene, så skulle ikke være militære anlegg og soldater. I tillegg så mistet de da Alsace-Lorraine, det som heter Sudetland, som er da et område i det nye Tsjekkoslovakia, hvor det bor 3 millioner tyskere, kan si, inn i den tsjekkoslovakiske stat. Men også grenser og, mot øst, og da Polen, og kolonier, altså de mistet sine kolonier. Så denne nye Weimar-republikken, den står jo for så vidt ovenfor de mange av de tyske folk opplever som et svik, men dette blir jo nørt oppunder da, spesielt av høyresiden og for så vidt også venstresiden av det politiske bildet i Tyskland. Så de står jo ovenfor enorme utfordringer og legger jo på sett og vis grunn for sterk polarisering av politikken i Tyskland. Her ser dere et kart over et nytt Europa. Og amerikanernes president Woodrow Wilson, han gikk for så vidt inn i Versailles-traktaten, eller Versailles-freden, med et program for verden, som han kalte 14 punkter for fred. Og hvis dere vil se på, kan si, alle punktene og innholdet i det, så anbefaler jeg den artikkelen som det er lenka til her, eller søke på den da på NDLA. Som sagt, Woodrow Wilson, han ønsket at fredsoppgjøret skulle være en forsoning, altså ikke innom en forsoning, mellom stridende parter og legge til rette for samarbeid og fred i Europa og verden. Men det er jo da akkurat Frankrikes mindre forsonlighet og for så vidt deres konflikter med Tyskland over lang tid som
endret noe av det bildet som vi så i denne selve Versailles-traktaten. Storbritannia er på sett og vis en sånn mellomposisjon mellom Frankrike og USA i hva Europa skal være da. Det som Woodrow Wilson la opp til var at alle folk i Europa skulle kunne definere og skape sin egen stat. Så prinsippet om nasjonal selvbestemmelse, det ser man jo for så vidt da i de nye statene som kommer til, spesielt i Østeuropa. Og det er jo på sett og vis tsjekkerne og slovakenes og polakkenes kamp om selvstendighet og å styre seg selv som ligger til grunn her da. Og så innførte man da det de kalte Folkeforbundet, som skulle være en sånn arena hvor nasjonalstatene kunne gjennom diplomati og samtaler på en måte hindre krig mellom land. Og dette er jo for så vidt forløperen til dagens Forente nasjoner, altså FN. Så ideen kommer fra Woodrow Wilson om å etablere da et folkeforbund. Her ser dere på en måte da en tanke da om at freden skal etableres da i Europa, for så vidt også i verden. Så nå ble det kanskje ikke sånn. Vi fortsetter litt med dette kartet, altså prinsipp om nasjonal selvbestemmelse, og dere ser da på en måte alle disse nye nasjonalstatene, altså Finland, Estland, Latvia, Litauen, Polen, Tsjekkoslovakia, Østerrike og Ungarn, og for så vidt også andre nye stater, Jugoslavia, Albania og da det mer kan si sekulariserte Tyrkia, som på en måte vokser og etableres da på ruinene av det osmanske riket. Skal vi se litt spesielt på noen av de da. Altså Polen ble gjenopprettet og fikk sin selvstendighet etter Første verdenskrig på bekostning av landområder fra Østerrike, Ungarn, Tyskland og Russland. Så dette er jo da de tapende partene. Så er det polakkene som får måtte, sin selvstendighet. I tillegg så er det da et område som heter altså den polske korridor, altså Polen skulle ha da kontakt med Østersjøen. Så du får da det som heter Østprøysen, som ligger inne i Polen, altså delt fra resten av Tyskland. Etter at Østerrike og Ungarn ble borte da, så får du blant annet Tsjekkoslovakia. Og det som er spesielt med Tsjekkoslovakia er at der de andre landene etter hvert blir utfordret med mer autoritære regimer, så er det Tsjekkoslovakia som består demokratisk, men blir for så vidt også det første offret i 2. verdenskrig. Og det er akkurat disse sudettyskerne, 3 millioner sudettyskerne som da er i Tsjekkoslovakia, som er for så vidt det store problemet. Som sagt, når det gjelder Tyrkia, så er det da slik at det osmanske riket går i oppløsning, og altså republikken Tyrkia ble etablert, men da med en rekke ulike problemstillinger knyttet til armenere, grekere og kurdere, som selv i dag er et, skal si, problematisk i Tyrkia. De forsøkte jo på sett og vis å etablere en sekulær stat og noe, skal si, vestlig orientering. Hvis dere ønsker å gå dypere inn i, kan si, på ruinene av det osmanske riket, så ser dere dette kartet her, hvordan da seierherrene, mer eller mindre, altså britene og franskmennene, etablerte protektorater.
Gå inn i den artikkelen som heter Afrika, Asia og Midtøsten etter første verdenskrig, og søk på det på NDLA, så vil dere få mer informasjon om dette området. På neste del så skal vi se en film om og da prinsippet om maktbalanse. Og for så vidt også tenke litt på, er Versailles-traktaten mer eller mindre utgangspunktet for andre verdenskrig? Skal vi forstå de store linjene i krigsutviklingen på det sentrale fastland i Europa, så må vi ty til den klassiske maktbalanseteorien som tolker mange kriger i århundrede før i Europa og i det 20. århundre, som et forsøk på å gjenopprette en maktbalanse hvor stormaktene skulle ha omtrent samme styrkeforhold og dermed forhindre både krig og hindre at den ene ble sterkere enn den andre. Altså den ene ble sterkere på bekostning av den andre. Og i Tyskland følte de at hele utviklingen i århundrede før har vært å skape et stort Tyskland, et sterkt keiserdømme under keiser Wilhelm. Og nå var neste steg å få dette bekreftet i en åpen konflikt, der de skulle da få både mer landområde, og de skulle også få kolonier i den tredje verden. Dette var da et prinsipp, eller geopolitisk tenkemåte, som ikke kan rettferdiggjøres på annen måte enn at det var et uttrykk for toppolitikernes ønske om å ekspandere og styrke sin makt. Når vi kommer til andre verdenskrig, er det samme spørsmål som ligger i bakgrunnen, men dette får nå en helt ny og dramatisk vending. Når først Hitler klarer å få de tyske folket bak seg i avstemningene om presidentkandidaturet og så videre, så får han det også med på en tankegang at Tyskland har rett til å ekspandere østover. Og de har rett til å ta igjen de demilitariserte områdene i vest. Slik at Hitler kunne godt argumentere langs en klassisk maktbalanseteori for å sette dette forferdelige krigsmaskineriet i gang. Ser vi på synet når det gjelder maktbalansen i Europa fra vest, så var de opptatt av de samme problemstillingene som tyskerne var. Franskmennene var livende redde for å miste sin posisjon, og at de skulle få Tyskland som en sterkere makt enn seg selv, og det samme var britene. Britene opprettholdt sin flåte, styrkeflåte, kontroll med havet, og på den måten også kontroll med utviklingen av kolonirikene, som de kalte det, i den tredje verden. Slik at de vestlige stormaktene var også opptatt av maktbalanse på sin side. Så dette maktbalanseprinsippet var en inngrodd forestilling i toppolitikerne i verden den gang. Nå er det kanskje på tide med noen problemstillinger knyttet til konsekvenser av Første verdenskrig. Det første problemstillingen er at Versailles-traktaten har i ettertid blitt kritisert for å straffe Tyskland for hardt. Og jeg vil at dere skal da mene, altså i hvilken grad er dette riktig? I tillegg så ønsker jeg dere at dere skal fullføre disse setningene, altså forklare da, altså krigen ble langvarig fordi, altså er det dere som kommer med argumentasjonen. Og så skal dere også spekulere litt i det vi kaller kontrafaktisk historie. Og det går litt på at hvis og matte, dersom matte. Og med utgangspunkt i da Wilsons plan for Europa, disse 14 punktene, så er det jo kanskje viktig å stille seg spørsmålet på hvilken måte tror du utviklingen i verden ville sett ut hvis alle punktene ville fått gjennomslag fullt ut? Og det siste, det er å søke og finne eksempler, både i Første verdenskrig og i dag, og ta stilling til følgende. Altså, krigens første offer er sannheten. Absolutt relevant å stille seg i krigstilstanden.